Vil du ha kontroll på det som skjer hjemme når du er borte? Verisure SmartCam er et lite fleksibelt kamera med bevegelsesdetektor som du styrer med Verisure app. Den har ingen kabel og er lett å flytte rundt. Du plasserer enkel SmartCam på steder i hjemmet som du vil ha kontroll på. Hvem kommer og går? Eller hva gjør hunden når du ikke er der? SmartCam sender bilder som du kan se i din Verisure app. Du kan enten ta bilder manuelt fra appen, eller du kan få bilder sendt automatisk til deg om noe skjer foran kamera. Ettersom SmartCam ikke overvåkes av vår alarmstasjon, er det bare du som får tilgang til bildene, ingen andre. Med Verisure SmartCam får du kontroll på det som skjer i hjemmet ditt når du er borte.